Dere har fått utdelt penn og papir. Det betyr at det klart for medleyoppgaven. Bandene har satt sammen fem låter. Jeg vil at dere skal skrive ned låttitlene. Og i dag er tema for medleyen låter du absolutt ikke vil høre i ditt eget bryllup. Åh, det gøy. Jeg trodde luggen er megasvære. Staysman. Hvordan gikk dette her, folkens? Helt midt på tre. Ja, helt samme her. Men da har dere på nummer én, så har dere With or Without You. Og dere har With or Without You. Ja, jeg skjønner at jeg har skrevet det, fordi alle U2-låter er jo samme låta. Ja. Men det er Still Haven't Found What I'm Looking For. Nå er begge to av det samme. Ja. Ja. Da tror jeg vi skal stille noen spørsmålstegn. Ja, det tror jeg også. Ja. Spørsmålstegn her, altså. Det er bare å stille spørsmålstegn. Svar vil du ikke få. Da tar vi nummer to, og der har dere Tom Hugo. 50 ways to leave your lover. Ja, Paul Simon, det er riktig. Dere har blank på treeren, Tora, ser jeg. Ja, det kan hende. Jeg hjelper ikke til så mye her, da. Nei, men det er greit. Ja. Det er greit. Og dere har skrevet What's love got to do with it? Det er helt riktig. Ja, det er det. What's love got to do with it? Begge lag har forelsket læreren. Det er helt riktig. Dere er ikke lest høyt. Denne må du forklare. Ja, for det hørtes sånn at det er muggen er megasvære. Du vet, Staysman. Ja, og det er ikke så langt unna. Nei. For dere har skrevet, og hva dere har skrevet. Altså, vi kunne ikke låta, men jeg har skrevet Don't Marry Me, for det vil man ikke høre på en bryllupsdag. Ja, det er. Ja. Bra låttitel i hvert fall. Men du skal få en Mozart-kule for Staysman. Ok. Fordi det var Staysman, men du får aldri se meg naken igjen. Men ikke sant, igjen da. Ja. Staysman-låten, jeg liker det jo. Det er samme låta. Det betyr at her er det 1, 2, 3. Og dere, hvor mange skal dere ha? Dere skal vel ha 1, 2. Ok. Det skal to. Og da er stillingen 5-5! Yeah! Vi må komme oss videre. Vi må ha nye taler på tavla. Okay. Hvem har lyst til å vinne? Har dere lyst til å vinne? Ja. Ja, dere får ikke lov, for det er dere får lov. Yes. Kan vi begynne på to? Nummer to!